Ja, god dag. Vi er i sjakk-OL. Vi er utrolig glad for å få være med og støtte opp under MSN og det her folkefesten som skal være. Og vi kommer jo det neste året til å arrangere to superturneringer i Tromsø i sjakk. Det ene er World Cup, som vi arrangerer fra 10. august til 3. september nå i høst. Og det neste store er altså OL, som vi arrangerer fra 1. til 14. august 2014. Og det er en turnering som kommer også til å skape folkefest her i byen. Det kommer til å være 1500 spillere fra 170 nasjoner. Vi regner det som et av de største idretts- og sportsarrangementene i verden. Vi regner som det et av de fjerde når vi ser antall nasjoner. Og det kommer til å være vanvittig mye folk i den perioden. Så vi er veldig glad for å få støtte opp under MSN når vi skal drive de type arrangementene selv. I dag så har vi tatt opp sjakklandslaget. Det er de som skal spille World Cup, og kanskje også spille, vi regner med det som sannsynlig, spille i OL neste år. Og den første vi skal ta opp er da Simon Agdestein. Han er da Norges første stormester, han ble det i 1985. Gi en applaus! Simon Agdestein, bare sett den ned. Så skal vi ta opp nummer to. Det er Leif Erlend Johannessen. Han ble stormester i 2002. En applaus til Leif Erlend. Og så skal vi ta opp Jon Ludvig Hammer, som ble stormester i 2009, og som er vår nest sterkeste spiller. Og til slutt skal vi ta opp en Tromsø-gutt, Thomas Robertsen, som også fungerer som leder av eliteutvalget i Norsk Sjakkforbund. Ok. Jeg skal begynne med yngstemann, Jon Ludvig, i dag. Fordi at i tillegg til å være et veldig stort sjakktalent, så har du vært fast deltaker her i Tromsø på det vi kaller for Arctic Chess Challenge, som gikk fram til 2010. Så det høres ut som at du trives veldig godt i Tromsø. Ja, det er alltid gøy å være på sjakkturneringer, og når Tromsø arrangerer masse sjakkturneringer, så blir det selvfølgelig en veldig viktig, et viktig sted å være. Og da, når man er på sjakkturneringer, så har man det ofte gøy også. Og da dermed blir Tromsø også veldig gøy. Hva er det fineste med Tromsø du har opplevd her når du har vært her og spilt? Det fineste jeg har opplevd i Tromsø er å kunne gå hjem ganske sent på kvelden min, og kunne gå 1,5 kilometer midt på natten til hotellet i helt sollys. Det var ganske spesielt. Du skal spille to superturneringer som World Cup og OL i Tromsø. Jeg tror jeg skal gå på andre siden. Du skal spille to superturneringer i Tromsø som World Cup og OL. Hvordan tror du det blir å spille det på her i Tromsø? Jeg tror nettopp fordi at det foregår i Tromsø, så tror jeg vi har en hjemmebane for det. Fordi vi vet hvordan lyset fungerer, vi vet hvordan på en måte vi forbereder oss, og vi har hjemmepublikummet med oss. Og derfor så tror jeg alt det sjakkeriet satt til side, så har vi en liten startfordel sammenlignet med konkurrentene. Og du føler virkelig at du er på hjemmebane her i Tromsø? Når man er i Norge, så er man på hjemmebane, ikke sant? Og det er noe med når man snakker språket, vet hvordan ting fungerer, og da får du en helt annen ro enn hvis du skal prøve å finne ut hvor du kan få spist i Moskva klokken 2 på formiddagen og ikke snakke engelsk. Hva kan vi forvente i World Cup når vi snakker om den turneringen? Hva er dine ambisjoner der? Det kommer til å bli en kjempetøff turnering. Det kommer til å bli den sterkeste World Cupen som noensinne har arrangert. Jeg tror vi nordmennene har ikke sånn kjempeambisjoner om å komme blant de 8 beste, men for min del så tenker jeg at... Snakk for deg selv, Bjørn, å si. For min del så synes jeg, med en gang hvis man prøver å komme seg ut av den første runden,
Og hvis man klarer å gå videre fra den første runden, da åpner man veldig mange muligheter, og med en gang man er i flytsonen, så kan alt skje. Så jeg tror, hvis en av oss, forhåpentligvis flere, men i hvert fall hvis jeg kommer meg gjennom første runde, så tror jeg det betyr mye, og da kan jeg fort komme enda lenger. Tidligere i mai i år da, i mai så spilte du noe som heter Norway Chess, som en invitasjonsturnering i Stavanger i år. Og da slo du verdensmesteren, Anand, i lynsjakk. Så du klarer jo å ta verdensmesteren. Det var veldig deilig å se Anand verdensmesteren, og det lever jeg godt på en god stund til, og så skal jeg forberede meg så godt jeg kan til World Cup, og så kanskje jeg kan gjenta noen av bedriftene fra Stavanger der. Kjempebra. En applaus for Jon Ludvig! Liv Erlend, Jon Ludvig han har spredt journalistikk og tatt seg nå. Du skal ta deg fri fra Østland og satse skikkelig på sjakk. Du er en person som plutselig en eller annen gang bestemte deg for at nå skal jeg satse skikkelig på å bli stormester i sjakk. Og så bestemte du at nå skal jeg bruke 3 år på å bli det. Og så klarte du det. Hvorfor gjorde du det valget? Jeg må takke Simen litt for det som sitter ved siden av meg, fordi jeg avsluttet videregående skole i 1999. Og omtrent samtidig så startet Simen opp Norges toppidrettsgymnas, NTG, man har på skjorta. Og Simen spurte meg om jeg hadde lyst til å være med et år på NTG som hjelpetrener og bidra litt. I oppstarten, jeg var mest elev da, men jeg avlastet Simen litt som trener også. Og jeg hadde veldig framganger med en gang, og så at det ikke var så veldig langt opp. Og allerede sånn i 2000-2001 så viste det seg at Magnus Carlsen, han vanket jo mye på NTG i Bærum i Oslo på den tiden. Og det var veldig inspirerende miljø da, med både Simen og Magnus. Så da følte jeg vel at det ikke var så veldig langt opp til stormestertittelen. Jeg hadde en del suksess med en gang. Jeg tok jo en stund da. Jeg brukte jo som sagt 3 år. Spilte sjakk nesten på heltid. Men fikk da titelen i 2002. Altså for de som er ferske i sjakken, og kanskje ikke kan så mye om sjakk. Hva er en stormester? Hvor høyt henger tittelen? Altså det er jo den høyeste titelen du kan få i sjakk. Det er ikke noen titel som rager over stormester. Så det kan jo sammenlignes med sort belte i karate for eksempel, da. Det er liksom det høyeste nivået. Men det har jo gått veldig inflasjon i det da. Nå Simen ble stormester, Norges første stormester, det kommer dere til etterpå. Når var det? 1985? Da var det kanskje bare 100 stormester i hele verden. Og da hang jo titelen veldig høyt, var veldig gjevt. I dag er det nok gått litt inflasjon i det, mest fordi det er mange flere som spiller sjakk da. Så i dag er det, jeg har ikke tallet, men det er i hvert fall over 1000, kanskje 2000 stormestere i verden. Men det er jo veldig tilfredsstillende å liksom ha nådd det høyeste av titler, da. Ja. Og når du hadde nådd det, når du ble stormester i 2002, så bestemte du deg plutselig for at nå skulle du trappe ned, og nå skulle du bruke livet ditt og bli jurist. Ja, det var mutteren som sa at jeg måtte finne noe ordentlig å gjøre, vet du. Så, men hvis du hadde satset på sjakken, kunne du ha virkelig sjanse på sjakken. Hjertet mitt har jo alltid banket veldig sterkt for sjakk. Det er jo altså, juss og advokatpraksis og sånn, det er jo ikke i nærheten av. Det er ikke samme lidenskap hos meg som sjakken. Men jeg innså vel, særlig når Magnus begynte å komme seg, at jeg ville aldri egentlig kunne leve ordentlig av å være profesjonell sjakkspiller. Da. Da skal du liksom opp på topp 10, topp 100 i hvert fall i verden. Jon Ludvig er jo i nærheten av det, men jeg, realistisk sett, kunne aldri jeg nådd så høyt. Og da trenger man å betale regningene, man trenger et stabilt yrke, så det var mest det egentlig. Ja, for du nevnte mora di, du har sagt at et av de største, i noen sånne biografier jeg leser, har du trukket fram, at et av de største sjakkøyeblikkene dine, det var når du slo mora di for første gang. Altså, har du noen andre sjakkøyeblikk som liksom ragger over å slå mamma for første gang? Ja da, jeg har jo det, altså, jeg husker i 2002 da jeg nådde stormestertittelen. Det er vel kanskje min største prestasjon fortsatt. Min andre inntegning i den stormestertittelen var på Bermuda, en liten turnering der med
veldig sterke spillere, blant annet amerikanske Nakamura, som spiller mot Magnus Carlsen akkurat nå faktisk, i en turnering. Klarte å vinne den turneringen, vant en stor pengepremie og sikret av annen inntegning i stormestertittelen. Den turneringen er kanskje den største prestasjonen. Men det at du har spilt fotball med Jon Karev i Lørnskog og vært spissmakker med ham, Hvordan helt lager du det her i forhold til sjakkprestasjonen? Ja, det er moro det. På den tiden så var ikke Jon Karev, så han utmerket ikke veldig på det laget, altså. Nei. Mest fordi han var slapp på treninger og sånt nå. Men sånn i ettertid så er det jo kult å ha spilt Norway Cup-finale sammen med Jon Karev da. Ja. Selv om vi tapte 4-0 i den finalen, så det var ikke mye Karev og jeg fikk sett i ballen. Vi var jo spisspar på topp, men det var moro. Men idrett, sjakk, fotball, henger sammen, det kan vi komme litt tilbake til. Men en annen ting da, jeg lurer på, er Karev noe på gode sjakk? Karev er ikke noe gode sjakk. Nei, da har vi etablert det. Simen, en applaus til deg, Erlend. Simen, du er jo det vi kan kalle for Norges første sjakk-kjendis. Men du husker sånn som en, som vi nevnte, fotball, sjakk, idrett, det henger sammen. Og du husker også som en landslagsspiller i fotball. Hvor mange landskamper fikk du, altså i fotball? Jeg har spilt 8 A-landskamper, noen U-landskamper og noen junior-landskamper. Og så er det vel få andre enn du som har fått profftilbud fra Brasil for både å spille sjakk og fotball, eller hvordan var det sammen? Det var vel ikke helt profftilbud, det var før jeg egentlig ble kjent som fotballspiller, men jeg hadde muligheten til å dra til Brasil faktisk, og spille egentlig sjakk. Men da også spille på det der Flamengo Juniors, det heter, det er stjernelaget fra Rio de Janeiro. Det hadde vært veldig moro, jeg tenker over nå. Men det var mange tilbud på den tiden, det svevde litt. Men det var ikke egentlig profftilbud fra fotballklubben, det var mer et tilbud fra sjakkmiljøet der nede. Ok. Og så, du har jo drevet lenge på, i 1982 så ble du den første, altså ble du Norgesmester bare 15 år gammel. Men da så jeg også at du spilte i sjakk-OL i Lusen, og gjorde en fantastisk innsats. Og jeg har lyst til å dreie litt til det vi skal skje i Tromsø. For du kan jo da si litt om sjakk-OL, for hvor mange sjakk-OL har du vært og spilt på? Ja. Jeg vet ikke hvor mange sjakkløp jeg har vært med på. Det er et arrangement som foregår annet hvert år, tror jeg. Det er i praksis VM for landslag. Det er veldig svært. Det er, vi regner vel med 160 land eller noe sånt som kommer. Sjefen for det hele står der nede. Hvor svært det egentlig er jeg sannelig ikke sikker på. Men nummer 4 i verden av arrangementer. Men hvordan er det som spiller? Det kan du si litt. Hvordan er det som spiller og værer på sjakk-OL? Altså, jeg var veldig god i sjakk-olympiaden da jeg var ung. Jeg synes det var kjempestas. Jeg reiste mye rundt alene, og synes egentlig det var litt stusselig å være rundt alene. Så det å spille på et lag var veldig hyggelig. Så jeg gjorde det bra. Men på mine eldre dager hadde jeg hatt noe helt katastrofale sjakk-olympiade. Hvor jeg bare i hurten og styrten inn i alle praktiske gjøremål i hverdagen. Så vi driver hodet sitt og mobiliserer en sjakk-olympiade, og da har det gått helt grusomt. Det krever litt forberedelse, rett og slett. Det er et svært arrangement, og det er ikke det samme som å sitte der en av 10 spillere, kanskje, som man ofte gjør når man er invitert. Det er så stjerne, der sitter man med en av 1500, kanskje. Det er en gigantisk sal, man er liksom ingenting. Og så kommer det folk fra andre siden av kloden som ikke eier respekt. De har litt annerledes rating og så videre. Så det er, de er så gode, selv fra Vietnam for eksempel, sterke spillere. Nesten alle land har noen gode sjakkspillere. Så det er ingen enkle matcher i en sjakk-olympiade, altså. Da skal jeg spørre Thomas, som på noen måte er leder av elitutvalget, som Tromsø-gutt, som har tatt ut de her spillene. Hvorfor har du tatt ut de her spillene, akkurat de her tre? Nei, altså med unntak av Magnus Carlsen, så er jo det her kremen av norske gode sjakkspillere. Disse er de beste sjakkspillene vi har i landet. Og jeg er helt sikker på at vi, en eller flere av dem, vil løse seg bemerket allerede under World Cup til høsten her i Tromsø. Jeg er veldig optimist. Kan jeg spørre hvem du tror kommer til å ha nevnt? Hva tror du
Jättebra. Jon Ludvig den som har spilt mye på det her nivået over en stund nå. Og har jo vist i det siste at han på en god dag kan slå hvem som helst. Men også de andre to har fantastiske prestasjoner og har også slått veldig gode spillere tidligere. Mm. Og i sjakk-OL, altså, vi hørte at det var et altså, det er en nasjonsturnering, ikke sant? Ja. For nasjonslag. Hva slags plass kan vi forvente i Norge å få det? Nei, målet til Norges sjakkforbund og eliteutvalget er jo topp 10. Mm. Og det vil jo være den beste prestasjonen noensinne. Men vi ser ingen grunn til å legge oss lavere enn det. Mm. Sjakk er jo... Vi sier at sjakk er sport, men hvor mye satser man på sjakk? Hvor mye satser... hvor mye satser du på sjakk når du var... når du var skikkelig... når du jobbet med sjakk? Altså, i Kaspara var vel som sa at du var verdens beste amatørspiller. Ja. Mm. Jeg kom veldig langt uten egentlig å være sjakk-proff. Jeg spilte fotball, gikk på skole og gjorde helt vanlige ting ved siden av. Mens de fleste nivåer var proffer. Jeg tror at hadde jeg satset proff, og jeg hadde veldig mye hjertelig på den tiden, så trodde jeg at jeg kunne komme mye lenger med å satse mer. Det gjorde jeg. Hvis man skal bli ordentlig god, så må man satse på heltid. Men det holder ikke bare å bruke heltid, det er noe med helheten som må være på plass. Det er ikke bare tiden man setter av, det er miljøet rundt. Man har livet sitt på stell på en måte. Det virker inn. Alt virker inn på hjernen på en litt annen måte i sjakk, tror jeg. En annen idrett man kanskje kan prestere selv om det blåser rundt en... så kan man prestere med kroppen sin, men med hodet. Vi bruker hodet veldig, det må... helheten er på plass. Mm. Du må ha tid til det. Jon Ludvig, du spilte jo Norwich Chess. Så du kan si litt om hvordan trente du? For det jeg lurer på, hvordan trener en sjakkspiller? Det er ikke bare tida, men når du da har tid til det, hvordan trener du framfor en sånn turnering? Det jeg prøver å gjøre er å se på... i et parti sjakk så er det en stilling man alltid vet kommer til å skje, og det er startstillingen. Så ofte så starter man med startstillingen, og så ser man på hva motstanderen har gjort fra startstillingen. Og prøver å forutse hva motstanderen kommer til å gjøre, og legge en plan mot det. Og annet enn det, så kan det være lurt å gjøre noen oppgaver. Men det er, som Simen sier, så tror jeg det er veldig viktig å ha rammen rundt, men gjøre rundt. For jeg har nå prøvd å forberede meg til World Cup og gjøre noen, kjøpe noen bøker med sånne russiske trenerguruer som skal være det beste på sitt felt. Men det er veldig vanskelig å på en måte ta seg i nakken og faktisk sette seg ned med brettet. Og rett og slett gå gjennom da, side for side i disse treningsmanualene. Så Signe har absolutt et poeng med at man må ha alt på plass, også miljøet rundt, og for å kunne prestere. Mm. Tilbake til Tromsø. Jeg vet at du har vært i Tromsø, og Simen har vært i Tromsø, men hvem har du vært i Tromsø på? Ja da, jeg har spilt flere av de der Midnight Sun Challenge-turneringene. Men jeg prøvde å huske i sted, jeg tror det er noen år siden jeg var her sist, og jeg har aldri vært oppe og fløy i fjellet her. Så det har jeg lyst til å få til i dag. Ja, ekstremløp kan du jo ta hvis du ikke skal springe en minnesen nå, Tanne. Skal du... Jeg tror vi nøyer oss med å gå veldig fort i den maratonen. Mm. Hva betyr fysikk i forhold til sjakk? Altså, vi snakker litt om at mange av dere har spilt... altså, mange sjakkspillere er også veldig aktive i det utøvere og har forskjellige type aktivitet på det. Hva betyr fysikk og det å være i god fysisk form for å være en god sjakkspiller? Jeg vet at Simen har veldig tro på at god fysisk form er nødvendig for å henge med i toppen. Og mange av de andre i verdenseliten mener jo at det er Magnus Carlsen sin store fordel, at han rett og slett har bedre utholdenhet enn de andre. Og det viser seg ofte i partiene til Magnus at det er helt jevnt etter 4 timer, og så tar han på en måte motstanderen i sluttspillet, da, som det heter. Han tar dem på kombisen, rett og slett. Så jeg skal ikke se bort fra at god fysisk form er viktigere i dagens toppsjakk enn det kanskje var for 20 år siden. Men Simen er kanskje nærmest til å svare på akkurat det spørsmålet, for han mener at sjakk er toppidrett. Ja, dere skal springe en minnesen maraton etterpå. Ikke maraton, det blir kanskje en
en minimaraton. Men Simen, du har jo, du er jo også en stor talent i friidrett. Det har vært sagt at hadde du satset på friidrett, så kunne du nådd veldig langt der også. Så vidt jeg husker, så har du av ting å nevne på friidrettsbanen, så har du vel en andre plass fra Donald Duck-leken for 10-11-åringer tilbake. Men på 800 meter, så du kan kanskje si litt hvordan det å springe, hvordan forventningen du har til å springe minus og maraton i dag? Ja, jeg forberedte seg utrolig godt. Det er første som er trukket frem ned. Jeg har dessverre et dårlig kne, så jeg kan ikke springe lenger. Jeg var ganske god til å springe på den alderen der. Jeg var 10-12 år, jeg vant. Stort sett jeg vant på en, jeg var bare den alderen der. Bortsett fra Donald Duck-leggen var jeg bare kommet på andreplass da. Men jeg har faktisk en bestefar. Han var førstemann i Norge under 4 minutter på 1500 meter. Han hadde Norges rekord på 1500 meter helt til Audun Boysen kom. Det var i mange år. Han var ikke blitt særlespris, så jeg har en bestefar i slekten. Men det var nettopp oppdaget at min tremenningssønn, han heter Oskar Svensen, juniorverdensmester i sykling. Og høyere O2-opptak enn Bjørn Dæhlie som 19-åring. Altså medisinsk funn, ja. Som det er mine barns tidemeldinger da. Ja. Så det dukker opp en slags sånn idrettsgreie i Egneblad hans her. Ja. Men som sagt, alle dere skal gå gjennom minimaraton eller springe med minimaraton, og det blir jo bra, for det er en del av forberedelsen til World Cup, sant? Jeg skal ikke springe minimaraton, jeg er redd. Det hadde vært en fry det gjort da, det hadde følt meg kjempefin. Ja. Jeg husker en gang i tiden da jeg følte meg fin. Det er lenge siden, ja. Jeg har følt meg for. Men det er en god følelse det. Nei, jeg tror vi skal si at vi skal komme oss gang med litt sjakkspilling. Jeg tror ikke det er viktig. Så vi skal gå ned til sjakkbrettet der nede, så skal vi prøve å spille litt prøve oss på blindesjakk. Det er det vi skal prøve oss på. Så er det noen her som er frivillig og har lyst til å spille mot en av stormesterne? Ja. Da tror jeg vi går ned. Kanskje det er Jon Ludvig som skal spille, og så kan de andre få lov til å kommentere. Da går vi ned og spiller på storvett der nede. Anbefaler at folk trekker over til der det skal skje. Vi har en fin stand der nede med sjakkbrett. Og også utover i dag, frem til klokka 4, så er sjakklandslaget her. Og de som har lyst til å spille sjakk mot de her stormesterne, utfordre dem. Se hvor lenge man går ut. Eller kanskje man til og med klarer en stormesterskalp, ikke det? De har nå muligheten til å prøve det.